Blodsporet. Sveriges bidrag til nazi-okkupasjonen av Norge. Av Espen Eidum. Boka beskriver hvordan de svenske myndighetene forholdt seg til nazistenes transportbehov under 2. verdenskrig. Den beskriver hvordan det nøytrale Sverige tillot transport av krigsmateriell, soldater og fanger til og fra det okkuperte Norge. Ha litteraturliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.